Ok. Andre time, serverdrift. Det første som alle sammen må gjøre nå som har testet POP3, det er å sette passordet tilbake. Det er utrolig fort å glemme, og passord 1234 blir knekt veldig fort. Så... Hvis dere har satt opp nøkkelautentisering og kun har det, så er det ikke så farlig da. Hvis noen lurer på det, så har vi glemt det her før. Det var ikke jeg som glemte det i fjor, men det var en student. Og da får man e-post ganske fort fra Uninett og lurer på hvorfor står serveren og sender 100 000 e-post i timen. Greit. Litt rann om Samba-obliggen. Begynner med den. Da var det jo sånn at den, sånn, kan vi se på den. Den hadde noen punkter, den sa sett arbeidsgruppe. Og det var jo helt vilkårlig egentlig. Poenget er bare at det skulle finne ut hvor dere skulle sette den. Hva dere satt den til, det var ikke så nøye. Tjene rolle og sikkerhet. Og litt sånn vagt begrunn valget. Tjene rollen er stand-alone. Fordi at den her gjør all autentiseringen selv. Den er ikke knyttet til noe AD bak, så det er grunnen til at den er standalone. Og så sikkerhet, og der fant jeg ut at hvis dere skulle ha sjans til å svare på spørsmål, så måtte jeg bare gi nøkkelordet bak. Så nøkkelordet der er security, og hvis du slår opp i mannsida til SMB-conf, skal vi se. Det kan vi jo gjøre, sånn. Mann, SMB, conf, security, er lik et eller annet. Og så kan du bla nedover, og så burde du få opp den om user da, som er default. Derfor så funker det veldig fint for dere som ikke har satt noe som helst også. Men det er rett og slett at denne brukerrollen er knyttet til eller sikkerheten er knyttet til brukeren og ikke noe annet. Så du har en eksisterende bruker på maskinen og alt putter og kjører. Men begge deler er for så vidt standard. Så standalone og security er like user. Men det kan være greit å sjekke det. Var ikke den ene for å utsampe av tre? Nei. Men det som er tilfellet er at serverrolle er innført i Samba 4. Så det direktivet eller den innstillingen virker ikke på Samba 3. Det var kanskje det du mente, ja, når jeg hører etter hva du sa. Ja. Men på mitt poeng i svaret mitt til deg var at på Samba 4 så bruker du begge to, men på Samba 3 så bruker du bare security er lik user. Greit, så det... Ja, de fleste hadde fått til noe av det der. Nekt tilgang for root. Eller root, da. Og legg merke til at her snakker vi nok en gang om brukeren root. Akkurat sånn som vi gjorde for basic auth på HTTP, og som vi har snakket om å gjøre det for SSHD. Poenget er at root har som regel tilgang til å endre hva som helst, så hvis noen klarer å komme seg inn som han, og man har tilgang via et share, så har man mulighet til å gjøre mer skade enn en vanlig person. Og så er det et ekstra poeng med Samba, det er at den der Homes-direktivet, det deler jo ut mappene til hver enkelt bruker, og det betyr at hvis ikke root er nekta, så vil man også kunne få tilgang til root sine filer, og der ligger det gjerne mer sensitive data enn andre plasser. Og den der fant mange ut at var invalid user er lik root. Spørsmålet er hvor du skal plassere den. Hvis det skal gjelde for alle share-a dine, så plasserer du i den globale avsnittet. Hvis du vil at det bare skal gjelde for homes, så plasserer du det der. Jeg synes det skal gjelde overalt, så jeg har plassert det alt utenfor. Utenfor homes, altså. Men det er akseptabelt å ha det inne i homes også. Begrenset tilgang til samme server basert på IP. Host allow er lik IP-adresser, eller en
substring av IP-adressene. Del ut hjemmeområdet for alle brukerne. Det var med HOMS, det spesialdirektivet. Og det som var trikset der, det var å si valid user er lik prosent stor S. Dere trengte ikke opp i stien, men dere kunne bruke, hvis dere ville, så kunne dere ha gjort det, si at path er lik home skråstrek prosentstein stor S. Det hadde også funket, men det er standardverdien. Og hvorfor det fungerer, det er rett og slett fordi at hvis dere slår opp i dokumentasjonen til SMB-conf1, så vil dere se at prosentstein stor S byttes ut med navnet på share. Så når du logger inn som deg selv, så heter share brukernavnet ditt, og da vil det stå valid user er lik brukernavnet ditt. Og det skjer dynamisk, så det er grunnen til at det funker. Jeg skal ta opp tekst etterpå. Så skulle vi dele ut en felles mappe som var skrivbar men skjult, og en som var lesbar men synlig. Og alle sammen fikk til det der, skjønte at du måtte bruke browsable, og så kunne du enten bruke read-only eller writable, en av de. Eller begge to, men det er jo ikke nødvendig. Det som er viktig der, det er rett og slett hvor du putter de her tingene. Og der skal jeg ta selvkritikk på at eksempelet i forelesningen er sløft da. Så la oss ta opp forelesningen. Skal vi... La oss se. Samba. Nei, vi laster ned. Jeg har lyst til å ha den i fullskjerm, ja. Så egentlig så fant dere svaret på alt sammen i forelesningen, hvis dere ville. Jeg tror det var alt sammen kunne klippes og limes derfra. Her har du for eksempel workgroup. Og så har du hosts allow. Og så jeg noe artig at det var noen da, som hadde lest det her veldig nøye, så de hadde endret på også det som var kommentert ut. Så husk at semikolonene her er en kommentartegn det om. Så det er ikke noe vits å endre det som står kommentert ut sånn. De liker å skille mellom det som er beskrivende kommentarer og direktiver som er kommentert ut. Så her sto det server role og security og invalid users er like root. Så det var jo pent levert på en slide. Så det der kunne dere ha klippet og limt hvis dere ville. Og så bla bla bla. Og så kommer da homes. Og der er det trikset med valid users, som er sånn det må være. Og så er det da en kommentar hvor man kan ha mer eller mindre informasjon. Noen hadde bare hjemme-mappe, og det er helt fint. Mens her sier det forbruker på server, og det skjer det. Så de her prosenttegn-greiene kan gi deg litt mer informasjon. Ja? Hvis vi kan stille et potensielt dumt spørsmål. For etter at jeg satt opp dette her, så prøver vi å logge meg på min egen server på hjemme. Jeg la til hjemme i hjemme og så videre. Men jeg prøver å logge meg på, så får jeg beskjedt serveren ikke lenger var tilgjengelig. Det var da før problemet var over. Ja, ja. Så du vet hva problemet kan være? Nei. Altså, som regel så er det er ikke noe dumt spørsmål i det hele tatt, forresten. Hvis serveren går ned, samme hva det er, om det nå er Apache, eller SMTP, eller Samba, så er det ofte en konfigurasjonsfeil som er så alvorlig at den ikke klarte å vite hva den skulle gjøre. Men det som er litt rart i det tilfellet her, da, for å svare direkte, er at Samba som regel bare ignorerer feil, så den skal egentlig komme opp, mens Apache den lar være å starte. Så jeg er ikke helt sikker, jeg må faktisk da se på ditt spesifikke eksempel. Takk for det. Ikke dumt spørsmål i det hele tatt. Så kom de her to eksemplene mine med felles da. Du har den og den. Litt forskjellig enn det. Det er litt imellom. Du har en kontor her, og så har du styret. Dette er den felleskatalogen som er skrivbar, men ikke synlig. Browsable er like no. Og så har vi den her som er browsable, men ikke skrivbar. Så det er faktisk svaret på obliggen det her også. To ting som er viktige. Det ene, navnet på share må ikke være det samme. Så når det står felles her, og så står kontor og styre her, så er det med hensikt. Altså, de må ikke være like. For hvis du definerer to shares med samme navn, så overskriver de hverandre. Så i deres eksempel så kunne man tenke seg at man sa felles bindestrekk skrivbar og felles bindestrekk skjult, eller et eller annet, men ikke samme. Det var noen få som hadde klart å bruke samme navn. Og det andre er da den her path.
Og her var jeg lat, jeg innrømmer det. Så jeg bare skrev data, som en mappe som ikke finnes. Og så for så vidt undermappa kontoret var greit, og sammen med data felles her, men dette er ikke noe bra eksempel. Fordi at vi vet at det er en standard for hvordan filer organiseres på en Linux-server. Det er egentlig en standard på Windows-maskiner også, men der er det oftere at man bryter det. Så standarden er den her File System Hierarchy. File Hierarchy Structure. Ja, FOS. Det er så mange forkortelser. Det er en standard definert i Linux Space for hvordan filstrukturen skal være. Og hvis vi ser på det som eksisterer, ser vi på rota. Der er det som ligger som standard på rota. Så hvor skal vi da dytte Samba sine filer? Det første som er helt åpenbart, hvis man husker på det i alle fall, vær litt snill nå, er at det ikke skal ligge etc. Dette er ikke konfigurasjon, dette er datafiler som skal vare. Ok, siden det er datafiler som skal vare, så skal det heller ikke i temp. Datafiler som varer havner vanligvis i var. La oss bare få gå inn i var. Her ser vi at her ligger mail, ligger filene til Apache. Hvis du går inn i, ja, nå har vi ikke installert MySQL, men hadde vi installert MySQL, så ville du sett at de hadde filene sine her, og så videre. Så et alternativ er å lage en mappe som heter Samba her, og lage undermappene der under. Da må du passe på skriverettigheter og sånne ting, for hvis du gjør det som root, så er det jo root som kan skrive bare, mens du ville jo gjerne at andre skulle skrive på det her. Eller så må du gjøre det skrivbar for alle sånne, så du må følge litt med. Men var Samba, det kan være fint. Ellers så har du jo user local også, hvor det går an å gjøre noe, men der er det ikke like naturlig å putte det, for der er det som regel programvare som er. Så du har var Samba, eller en annen plass under var, eller under en hjemmemappe. Du kunne til og med tenkt at du lagde en egen mappe for Samba-brukeren, hvis den har en bruker. Nei, men du kunne lagd, hvis du hadde lyst da, så kunne du lagd en bruker som faktisk het Samba, som hadde et hjemmeområde som var Home Samba, så hadde du mappen under der. Det hadde også vært fint. Så poenget mitt er bare, ikke etc, der er det bare konfigurasjon, ikke på rota, for det er en standard for hva som skal ligge på rota. Men det er ingen gitt fasit. Det andre vi skulle gjøre for å avslutte den, var å gjøre en diff. Skal vi se om jeg har... Har jeg noe liggende da? Ja. Hvem vet hva jeg har for noe rart her? Samba 3. Samba conf. Ja. Ja. Så poenget var bare at dere skulle finne ut hvordan diff-kommandoen fungerte. Og den skulle være unified, så da var det minus u. Og hvis dere bruker liten u, så slipper dere å gjøre noe som helst. Hvis dere tar stor u, så må dere angi hvor mange linjer kontekst det skal være rundt. Hvor mye av området som ikke er endret som skal vises. Så sier vi 10 for eksempel, så får du 10 linjer før og 10 linjer etter. Og da blir det veldig, veldig mye kontekst. Her for eksempel så er det endret her på workgroup, og så kommer det 10 linjer med ting som ikke er endret. Sånn røffelig da, for nå kommer det en ny feil, en ny endring like etterpå. Her har vi også et eksempel. Hvis du gjør den samme med 0, så er det ingen kontekst. Da er det bare endringene, bare pluss og minus hele veien. Ja. Det er en smaksak, men ikke mer enn 3 linjer da, som kontekst. Det blir litt mye. Ja. Og mer gjennomgang av Samba får dere ikke. Spørsmål? Og hvis man har noen spørsmål som man ikke tør å stille i plenum, så kan man ta det på labben i morgen, eller på e-post, eller andre plasser. Ok. Har alle sammen holdt serveren sin oppdatert? Noen nikker. Veldig bra. I utgangspunktet så er det jo bare å skrive apt-get-upgrade av og til.
Problemet med det, det er at den baserer seg på den indeksen av pakker som du har. Så hvis du aldri oppdaterer indeksen, så får du ikke beskjed. Så derfor husker dere kanskje at jeg la ut en melding helt i begynnelsen av kurset om at dere må kjøre apt-get-update først. Da laster den indeksen over nye pakker. Tikk, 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 tikk. Tikk. Tikk, tikk, tikk. Og så bygger den opp indeksen igjen, er derfor en reading packages list. Og det her er, hvis jeg gjør det her sånn at jeg styrer alle serverne samtidig, så stopper det nesten opp. For at alle maskiner ligger jo på en VMware-boks. Sånn. Men på min så var det ingen forskjell. For dere da, som, hvis det er noen av dere, eller flere av dere som ikke har gjort det, så vil dere, hvis dere først kjører apt-get-upgrade uten å oppdatere indeksen, så vil dere kanskje få at det er en eller to eller ingen pakker som skal oppdateres. Og hvis dere kjører update, og så kjører upgrade igjen, så vil dere få beskjed om at det er 10 eller et eller annet. De som bruker Aptitude, de vil oppdage at den gjør jobben for oss. Når den starter opp, så sjekker den faktisk om indeksen er oppdatert, og hvis den ikke er det, så gjør den det. Så hvis noen av dere har brukt Aptitude, så er det sånn det der har blitt løst. Men det her er jo, altså, hele kurset her handler jo egentlig om å være effektiv, automatisere, bruke gode verktøy, som apt-get. Men skal vi sitte der da manuelt, hver dag klokken 12, så skriver apt-upgrade, upgrade, og skal vi lave et skript som gjør det? Skal vi? Nei, selvfølgelig så er det programvare som overvåker det der. Skal vi? Ja, vi kan gjøre det fra Aptitude. Grunnen til at jeg gjør det fra Aptitude er fordi at jeg ikke er 100% sikker på hva programmet heter, men jeg tror det heter Aptikron. Men vi søker etter apt. Der har vi inget. Aptikron. Aptikron is a small script which sends daily emails about pending packages, updates, bla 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 bla. Så den sjekker det for deg daglig som standard da. Så slipper du å skrive noe som gjør det. Så den kan du ta en pluss på og en G, så blir den installert. Og så vil den av og til stille deg noen spørsmål. Vi får se om det kommer. Nei, ingen spørsmål. Greit, da fikk vi hvertfall med oss en helt aptikron. Og det den gjør er at den oppdaterer indeksen for deg, og så sender den deg e-post hvis det er noen sikkerhetsoppdateringer. Så er spørsmålet, hvor sender den deg e-post? Jo, da går vi inn, ja, skal vi se, clear, så vi får det øverst. Da sjekker vi konfigurasjonsfila igjen, etc, aptikron, conf, e-mail til root. Så det her fungerer kjempebra hvis dere har vært flink allerede å sende root, videre sende root til en eller annen plass. Men det her er såpass viktig at jeg pleier å dytte inn min e-postadresse som jeg leser hele tiden. Om det er Hotmail, Gmail, student-e-posten deres, eller hva pokker det er, men dytte inn der. Og så er det flere ting du kan stille på nedover her. Vanligvis så trenger du ikke gjøre noen av dem. Du må gjøre det, og grunnen til at det er sånn, det er at du kan få det hele automatisk også. Jeg lurer på om det er en pakke til. Men det er veldig upraktisk fordi at av og til, når du oppgraderer, så krasjer det fordi at ting ikke er sjekket godt nok. Så selv om det er, jeg vet ikke, 50 millioner folk som bruker Debian, så er det ikke alltid sånn at alt virker for det. Så hvis du da har automatisk oppdatering, og så krasjer det klokka ett på natta, og så oppdager ikke du det før et par dager etterpå, så har du mange sinte kunder. For da har den vært nede, ikke sant, i to dager før du oppdager det. Derfor så er det alltid sånn at selve oppdateringen gjør du manuelt. Så du får en e-post om natta typisk, og så kommer du på jobb dagen etter, og så vurderer du grundig om de her oppdateringene virker trygge, og så velger du å oppdatere med apt-gate upgrade. Hvor paranoid er jeg? Nei, som regel så stoler jeg på at det er i orden.
Det jeg faktisk litt flink på, det å lese hva som blir oppdatert. Fordi at da kan jeg etterpå, når ting slutter å virke, så vet jeg, åja, det var en av de her tingene. Det ligger forresten i loggen også, som vi kan vise etterpå. To ting som jeg av og til tar med, det at hvis jeg har lyst til å vite om nye pakker, så kan jeg sette den til 1. Altså, du må fjerne kommentaren selvfølgelig, og sette den til 1. Og hvis jeg er paranoid på, jeg lurer på, får jeg ikke e-post heller? For den sender jo bare e-post når det egentlig når det er sikkerhetsoppdatering. Men hvis du er en sånn litt paranoid type, så vil du ha e-post for at bare se at jobben har blitt gjort. At det faktisk har blitt sjekket. Så kan du si fra at du vil ha notify også når det ikke er noen oppdateringer. For da får du e-post hver natt. Så da ser du at ting fungerer. Det blir litt støyete. Det er mye vei da. Ja, men det er veldig fort å slette nå da. Det står bare no update. Og i tillegg så kan du, ja, du kan gjøre mye, men jeg pleier ikke å ha på det. Apptikron fungerer veldig bra, men jeg pleier som sagt alltid å endre så det blir sendt direkte til meg, ikke via root. Og det er rett og slett fordi at roter du til videre sending av root, så får du ikke de her e-postene. Og jeg, bare sånn som det er sagt, av og til så er det faktisk alvor. Av og til så er det sikkerhetshull som er på det nivået at de kan komme seg rett inn og bli root på serveren din med et knips. Og da er det om å gjøre å være blant de første som installerer oppdateringen, ikke den siste i alle fall. For da kommer angrepet på løpende bånd, og det er en stor industri der ute. Ok. Så da får dere se det etter hvert om dere begynner å få noe e-post. Ja. Vi skulle snakke om Samba. Vi skulle installere Apptikron. OwnCloud. Var det noe mer? Du noterte det var bare de tre tingene. Ok. OwnCloud. Skal vi se? Skal vi gjette? Org. Net. Com. Så det jeg bare skal gjøre nå, det er, jeg skal bare installere serveren. Så er det opp til dere å installere klienten på telefonen eller på en bærbar eller noe sånt. Jeg skal bare vise at det finnes der da. Jeg skal ikke bruke noe mer tid på det. Vi skal bare sjekke hva som finnes. Jeg anbefaler virkelig at dere gjør det altså. Så jeg kommer til å slutte nå om 5 minutter, da har dere et kvarter til å kose dere med det på. Det er litt artig å se om det funker. Dere har jo Dropbox og Google Drive og hva heter Microsoft sin? OneDrive. OneDrive, ja. Et eller annet med Drive alt sammen. Så dere vet hvordan det skal funke. Kan dette funke nesten like bra? For da er det litt kult da. Grunnen til at man ønsker å sette opp det her, det ene er det juridiske. Du har filene til dine ansatte eller til din bedrift lokalt på ditt dataanlegg i Norge, og du følger norske lover. Det har vært utrolig mye styr med at det har vært hostet i USA, eller i Asia, eller for den saks skyld i EU. Og spesielt skoler har slitt kjempemye om å bruke Google Apps, som er et fantastisk produkt, nettopp fordi at de serverene har satt i Irland, og det har vært full krise i forhold til norsk lovgivning når det gjelder personvern og så videre. Så det er det ene aspektet, det er at du har full kontroll, og det andre aspektet er kostnaden som er null. I det øyeblikket du skal ha en bedriftsinstallasjon av Dropbox, eller Google Drive, eller OneDrive, så begynner det å koste litt penger. Ikke mye, altså. Og så må vi alltid huske på når jeg sitter og prater om ting som er gratis, at tida vår er verdt litt også. Så bruker du da 14 dager på å sette opp OwnCloud, og det virker bare 80%, da var det nok feil beslutning. Bruker du en dag, og det fungerer 95% så bra som Dropbox, ja, da hadde jeg gått for det. Så, anyway, Apptitude, bare for å lete litt. Søker fra starten av, sånn at jeg får bare det som begynner med own, så jeg begynner med hatten. Regulære uttrykk, anyone. Så hatten begynner jeg starten av linja. Og da ser du at du kan få en som gir deg litt apper. Det er på
klientprogramvare, ikke sant? Og så har du dokumentasjon, og så har du dokumentasjon. Og så har du oversettelser av klienten, og så har du selve klienten, og så har du kommandoer. Jeg har fortsatt ikke funnet serveren, men der har vi den. Så jeg kan jo trykke en pluss da, og se om den, om vi får installert den i alle fall. Og nå ser dere at nå kommer det inn masse forskjellige her. Hvis dere ser nederst her, så installerer den mod PHP, og det er fordi at webgrensesnittet, akkurat sånn som Dropbox og OneDrive og Google Drive har webgrensesnitt, så har OwnCloud også det, men det er skrevet i PHP. Derfor så får du med en hel haug med pakker nå, hvis du begynner å se nedover her. Så er det masse rart. Masse som trengs for å kjøre det her. Og så kommer alle PHP-pakkene som trengs. Og det er sikkert en lang liste, det var det jeg har gitt. Masse. Rett og slett for at dette er bygd med PHP. Mens helt nederst, så det du egentlig installerer, er den pakka der. Alt det andre avhengigheter. Og jeg elsker apt-get. Det er fantastisk. Pluss for å velge noe som G for å installere. Og når dette er ferdig nå, så har jeg ikke tenkt til å gjøre noe mer. Dere skal få lov til å prøve selv om dere får det til. Bare se om det kommer noen konfigurasjonsspørsmål på slutten. Det gjør de jo ofte da. De installerte forresten MySQL for oss. Ja, det er et litt øyeblikk. Fordi at den driver jo og lagrer hele masse data om det her. Det er ikke alt som er bare filer på filsystemet. Så nå, etterpå så kan vi sjekke i var-mappa om vi finner MySQL sine filer. Minn meg på det. Du hadde et spørsmål bak der. Ja, nei, jeg så du la startet ned OnCloud. Filer heter kun OnCloud. Mm. Og jeg sitter og ser om det er en app til den her. Jeg har kun apps og dokumentasjon. Ja, bare søk videre. Bare trykk N, du. Så går det bra. Det er ikke så spennende å se på det her. Vi kan tørrprate litt til mens vi venter. Ja, mens vi venter så kan vi jo gå til var. Så hvor ligger MySQL sine filer? Jo, vanligvis så ligger de i lib. Og der inne lå ikke MySQL, er den ikke ferdig installert enda. Jeg ser i hvert fall ingen MySQL der. Vi får vente til den er helt ferdig installert da. Kommer etter hvert. Hm? Ja, ah, så kjedelig. På iPhone eller på Android? Hm? Ja, det var rart. Vi gjorde ikke det før. Prøv det på laptopen da. Så da blir det, men... Hm? Nei, det er også en fordel. Det er så mye plass som det er på serveren din. Så dere har ca. 20 GB, og så er det noen som er spist opp av operativsystemet og sånn. Og kom igjen da. Det er så kjedelig å sitte og vente på... Ja? Ja, men det er bare, du skal ikke bry deg om det, den fikser det selv. Bare trykk den plussen du, og så G, så ordner den det. Ja, nei, vi gidder ikke ta opp mer av det her i alle fall. Vi sier takk for i dag, og så dere som er her, dere sitter kanskje og ser det blir ferdig. Dere andre, dere kan prøve selv, og så... Må jeg nøste litt i det at appen koster penger altså, for det skal han ikke gjøre. Ja da, men allikevel. Og så ja, må vi gjøre et forsøk da. Kanskje jeg investerer 6 kroner i å se om det funker bra. Vi får se. Nei, men takk for dere som har hørt på, og takk til dere som har vært til stede.